hva ble ryddet på kjøkkenet også. Så da er det tida for en liten kaffe. Er det godt, Philip? Bruker skje. Flink gutt. Jeg trenger litt hjelp av dere i dag. Dere skal få bli med opp i andre etasje, så skal jeg vise dere hva jeg tenker på. Nå befinner vi oss på rommet til sønnen vår. Og greia er at som jeg vet ikke hvor godt det kommer frem på kamera, men soverommet er veldig lite. Og nå som han begynner å bli såpass stor at han gjerne kan leke litt på rommet, så vurderer vi altså, skal vi se, han beveger oss inn på gjesterommet og gjør om dette rommet her til hans nye soverom. Men vi kan jo ikke ha dette gigantiske skapet av noe greier på rommet, fordi det vil fylle opp alt for mye. Så tanken er da å flytte gjesteseng inn på Philip sitt gamle rom. Og rive dette skapet og pusse opp dette rommet, sånn at det blir et fint lite gutterom. Tanken er jo at vi skjønner jo at dette ville vært et veldig fint rom for han. Men spørsmålet er om soverommet til Philip blir for lite til å romme en stor gjesteseng og et garderobeskap. Fordi vi må jo selvfølgelig da installere et nytt garderobeskap og bruke sånn ca. 15 000 har vi regnet på. For å bytte gulv og vegger og litt sånn forskjellig. Man trenger selvfølgelig. Jo, vi må bytte veggene fordi inni her, så er det ikke noe panel. Og heller ikke noe gulv, det er en sånn nydelig vinylgulv. Så gulvet må rett og slett byttes hvis vi skal gjøre det. Da lurer jeg på deres tanker. Er det verdt det? Eller skal vi bare la det være som det er, i og med at vi uansett har tenkt å selge? Gi meg gjerne en tilbakemelding i kommentarfeltet. Vil du vinke og ha det?